President, vi har jo nå, om en kanskje litt halvkvedete sammenhenger, diskutert Nasjonalmuseet ved en del anledninger. Høyres utgangspunkt og standpunkt ved denne korsvei er i og for seg den samme som før, og det er at regjeringen må tåle kritikk for denne prosessen. Vi opplevde den prosessen som var knyttet til, kreative møter mellom herrene La og daværende statsråd Giske, eller byrådsleder La og statsråd Giske, som å lede denne prosessen inn på et vanskelig spor, som reiste en del uforløste spørsmål, både knyttet til tomten, og ikke minst, tomten på Vestbanen, og ikke minst til den bygningsmassen som i dag utgjøres av Nasjonalmuseet. Vi hadde ønsket dette noe annerledes, men vi må jo også ta til etterretning at det er en prosess som går fremover. Det har vært mange års arbeid og store investeringer, både i arkitektkonkurranser og dertil hørende utredninger, som gjør at det å nå å skulle legge opp til en omkamp, slik noen tenker seg, det vil altså bare lede oss inn i en ny, langsiktig utsettelse, og det vil bringe betydelige ekstra kostnader, og det er kort og godt ingen egentlig realistisk vei videre for Nasjonalmuseet, som absolutt trenger en ny ramme for sin virksomhet, og som trenger et løft for å være den institusjonen et nasjonalmuseum skal være i et land som vårt. Vi ønsker altså å bidra til å se fremover, selv om vi ikke var så glad for den veien som gikk hit. Og som må nok si at når representanten Stokkan-Grande brukte uttrykket om at det var viktig å ikke bringe denne saken inn på et sidespor, så var jo bildet snublende nær i forhold til at det er nettopp sidesporet det nå står på Vestbanen. Så får vi håpe at det blir en lykkelig endestasjon. Men jeg vil nok også si at Vestbanens gamle bygningsmasse vil jeg håpe i den prosess man nå går inn når utkastet skal tilpasses, så får vi håpe at den åpenbare ulempe som jernbanestasjonen er, for det vil jeg fastholde at den er, at den i alle fall ikke i prosessen videre blir gjort verre enn nødvendig. Og jeg vil også håpe at kanskje ikke siste ordet er sagt i forhold til noe av den bygningsmassen som er der, dersom det i forhold til en tilpasning av det som skal komme, er nødvendig å se på omfanget av den gamle bygningsmassen. Så har Oslo kommune mange konstruktive tanker rundt Tullinløkka i forhold til at det er behov for en grønn plett, og ikke en grå asfaltplass som Fremskrittspartiet påpekte. Og jeg håper jo at det vil være en god kontakt mellom statsråd, departement og Oslo kommune i forhold til å finne løsninger for det området, som gjør at ikke vi nå skal vente i mange år med en plass som ikke er presentabel. At man kan finne, og der må det kunne gå an å finne frem til en midlertidig løsning som gjør det området grønt. Det kan ikke koste all verdens. I tillegg så har jo Høyre også ved denne korsvei foreslått, vi har et forslag som går på at det bør igangsettes et arbeid for å finne et svar på hvordan vi skal håndtere den gamle bygningsmassen, og i særdeleshet Nasjonalgalleriets gamle bygning. Vil jo også minne om at det er andre gamle bygninger som er aktuelle i forhold til Nasjonalmuseet, men den er særlig viktig. Og det er klart at det er ingen hvilken som helst bygning som åpner for en hvilken som helst bruk. Vårt utgangspunkt er at det vil være naturlig å videreføre den bygningen som en del av Nasjonalmuseet til Nasjonalmuseets disposisjon og vekslende bruk, avhengig av hvordan nå museet selv ville finne en faglig god løsning på bruk av dette huset som museumsareale. Det er et forslag vi har fremsatt, og som vi vil tidligere, og som vi vil fremholde måtte være til man har greid å komme opp med noe som er bedre, men det er vanskelig å se hva det skulle være. Men som sagt, om man da skulle være litt misfornøyd med det som har vært, så er det viktig å løfte denne saken inn til det som skal bli,
på en mest mulig positiv måte. Det vil Høyre forsøke å bidra til.